Hei, og velkommen til del 2 av dette NOVAPen-kurset. Nå når vi har en ferdig terrengmodell, så er det også en del andre ting vi trenger å få modellert inn. Den eksisterende situasjonen består jo blant annet av hus og ledningsnett, blant annet. Så det vi begynner med å modellere inn er takflatene. Så bare setter vi et navn på det, hva man vil. Velger et beregningsgrunnlag, samme SOSI-fil som vi har brukt tidligere. Objektene her blir grunnflatetak og mønelinje. Lukker vi den, og resultatet skal da være tak. Trykker vi på OK. Så kan vi her da se de takene vi har modellert. Så viser det her at det er litt feil i den filen vi har brukt. Så her kan vi, om det er veldig viktig at det er helt sånn som det skal være, så kan vi velge de takflatene som er feil. Trykker vi på delete, og ja. Kan man gjøre det for hvert enkelt tak man ønsker å fjerne. Så trenger vi vegger på disse husene. Da går vi på strekk vertikalt. Skriver vi vegger. Her må vi da velge en kurvegeometri. Objektene for veggberegningene vil her være takkant og taksprangkant ved topp. Så er det bestemt at det skal være et rektangulært tverrsnitt. Vi velger her en bredde på veggen, hvis vi sier 0,4 meter. Og så må vi velge hvor langt de skal gå. Nå er det sånn at geometrien for disse veggene vi har valgt er ved toppen av taket. Så vi kan be han følge det eksisterende terrenget. Så kan vi også hake av for at han skal strekke geometrien til det laveste punktet. Fordi at vegger typisk ikke følger terrenget helt. Der det går terreng høyere, så går veggen nedenfor. Så kan det også være greit å sette inn en vertikal forskyvning på minus 0,5 meter eller noe der omkring. Fordi at
fordi at huset ofte går litt lenger ned. Så skal vi velge en objekttype, og da skriver vi inn som søkefunksjon, YTT, velger yttervegg. Så trykker vi på OK. En av de tingene som er med NovaPoint er jo det at det krever ganske mye av maskinen. Så mange ting tar litt tid hvis man har en maskin som ikke er, spesielt hvis man bruker en laptop og ikke en stasjonær. Så kan vi se her. Vegger. Vis i 3D, der var de kommet. Så har vi en del ting til. Vi har blant annet stolper for ledninger. De er jo da her en punktgeometri. Så da så velger vi her stolpe for ledning. Den har sirkulært tverrsnitt, og de er målt inn i bunnsenter. Diameteren på de er vel typisk 0,25 meter. Her setter vi at de skal begynne ved eksisterende terreng. Så får de en vertikal forskyvning på 5 meter. Trenger ikke å strekke til laveste punkt, ettersom det bare er ett punkt. Velger vi her også stolpe for ledning. Så er det sånn man kan vise flere ting samtidig ved å holde nede kontroll og trykke på de andre tingene man ønsker å vise. Så får man alt i samme vindu. Så kommer vi til ledningsnettet i bakken. Nå har det seg sånn at den filen vi har her, den mangler geometri for ledningsnettet i bakken. Så da må vi begynne med å importere den. Velger vi filen, riktig koordinatsystem og eksisterende situasjon. Velger vi her konverteringsregel. Her velger vi da en konverteringsregel for VA. Trykker OK.
så det fort en del ting som ikke blir akseptert. Det ikke noe å bekymre seg for. Så lenge det ikke veldig spesifikke ting du vet da kommer til å mangle. Så bruker vi i disse tilfellene modelleringsknappen for strekkprofil. Skriver vi så det en del forskjellig her også. Her velger jeg bare vannledning. Vannledning, overvannsledning og avløpsledning bør modelleres hver for seg, sånn at man får gitt de riktig navn, og så det også sånn at når man kommer til å velge plasseringen av geometrien, hvor det målt inn, så har vannledninger topp senter, mens avløps- og overvannsledninger har bunn senter innvendig. Velg en diameter. Vannledning. Jeg kommer ikke til å vise for alle ledningstypene, ettersom det helt likt hvordan man modellerer de. Nå kan dere se her at det en del feil i geometrien. Der blant annet en del her som har fått en feilaktig nullverdi i høyden. Dette kan man rette opp ved å først gå på det som via import. Viser man den i 3D. Og så velger man de ledningene som har en feilaktig nullverdi, går på egenskaper og detaljer, så finner man her på sett høydeverdien. Og så lenge der verdier på hver side av 0, så kan man markere kolonnen. Dersom det flere plasser der det verdier, så bør man bare markere verdien før og etter 0, og ikke ta hele strekket. Så høyreklikker vi og trykker på interpoler settverdier. Da retter den seg sånn som man skal være. I hvert fall veldig sannsynlig at det sånn den skal være. Hvis man gjør det før man modellerer det, så vil de komme inn riktig. Så der flere ting man kan modellere. Jeg kommer ikke til å vise modelleringen av alt. Men man kan for eksempel modellere hekker, gjerder,
og en del andre ting, avhengig av hva man har i filen. Når vi nå har en del ting i modellen vår, så ønsker vi jo å vise alt sammen på en god måte. Vi ønsker også å få inn et flyfoto av situasjonen. Så det må vi gjøre først. Må jeg bare avslutte en oppgave her. Det er et problem man fort kan komme bort til. Hvis det ikke går an å velge noe, så er det fordi du har en aktiv oppgave, og da må du avslutte den før du kan få lov å gjøre noe annet. Her skal vi da først sette inn et ortofoto, og det gjør vi på den måten at vi legger inn, vi kan ikke importere hele ortofotofilen inn i NovaPoint, så vi må bare referere til hvor han ligger. Så når vi skal vise ortofotoet, så bruker vi en metode som heter drapering. Det vil si at han legger fotoet oppå de objektene som vi velger. Og da ønsker vi å drapere over eksisterende terreng, og takflater kan også være greit. Lukker vi den. Trykker OK. Da kan vi få vist den i 3D. Og kan man se at mye av situasjonen er akkurat sånn som man skal være. Så ønsker vi gjerne å ha en fiks ferdig 3D-modell med alt vi vil ha i den. Da går vi på vis og 3D. Så velger vi hva vi vil ha i den. Da skal vi ikke ha med disse her importene, men vi tar med tak, ortofotoet, vannledning, ledningsstolper og vegger. Så velger vi basis 3D som presentasjonsoppsett og ortofoto. Da får vi frem en komplett 3D-modell av det vi har laget. Og da har vi en visuell situasjon som tillater oss å begynne å planlegge. Men det kommer i neste omgang igjen. Bare lagre først.